Takk for det, president. Jeg skal bare knytte en liten kort kommentar. Representanten Jonsen synes det var litt selektiv i sitatene sine når han plukket ut at dette her vil koste noen kroner. Og det vil det jo. Det som står videre i innstillingen er jo at det er vanskelig å skille ut om dette er isolert sett knyttet seg til denne miljøsertifiseringsordningen, om det ellers ville være kostnad, så uansett ville påløpe på grunn av de kravene som ligger der. Derfor så blir det litt for lettvint å bare vise til det. Og hvis vi leser enda litt lenger ned i innstillingen som vi står bak, så betyr det at vi tror også at dette her kan ha en positiv betydning på sikt, gjennom at vi kan bedre kostnadseffektiviteten i prosjektet. Og så vil jeg jo bemerke at det er jo prosjekt på over 200 millioner, det er aktuelt dette her. Sånn sett så er det ikke alle store og små prosjekt innenfor veisektoren som det vil bli satt krav til den miljøsertifiseringsordningen her, men at det er da litt større prosjekt, i hvert fall for veldig mange, litt større prosjekt på over 200 millioner. Så jeg tror, samlet sett, så tror jeg dette her vil være bra, rett og slett for at vi er nødt til å ha denne type sertifiseringsordninger for å kunne dokumentere også miljøpåvirkninger i denne type veiprosjekt, og for så vidt samferdselsprosjekt generelt, president.